Ja, stemmer det. Det er jo her, spesielt. Det er det. Blir det over der? Det er bare rett over sammen. Ikke akkurat det, for det ligger en pytt opp her med meg. Ja, ok. Og det er vanlig ligger på meg. Det er dypere enn i hvert fall. Er det dypere enn? Det er veldig Ja. Har du den? På plugen med en gang? Ja, liten en. Ja, men det var jo kvist. Med en gang på plugen. På Tasmanien. Tasmania. Det er sånn her i båden. Ja, jeg har flere av de. Jeg husker jeg har fått på Tasmanien her oppe, ja. Nei, du. Jeg har blitt masse med. Det er på Østaten. Ja, det. Ville her? Åh, ja. Ja, det var større enn jeg trodde. Det er kjemlig veldig. Det er virkelig gøy. Med en gang altså, det var voldsomt det. Den var ikke så liten. Nei, var den det? Var det feil? Hvor var det? Den var bare litt der i begynnelsen.
Det er over halv kilo. Ja, det er det ikke, ja. Oi, sånn da. Hvem er det? Ja. Veldig. Lille. 20 gram? Ja. Det er vinden som hjelper godt. Den hjelper jo selvfølgelig godt nå da, men... Hvilken lina du har da? 15 kanskje? Ja. Det er utrolig mye å gå ned på din. Ja. Ja, da han. Ja, da han, ja. Liten en, men vill. Hæ? Helt vill? Liten og vill. Det må jeg ha også. Jeg er ikke mer for dimensjonen. Ja. Ser det godt her? Ja, det er jo helt. Ja. Veldig. Ja. Ja. Full av mat? Nei, tok du noe med? Nei. Er du ikke det? Nei, hva sa du? Nei, nei! Det var liksom det jeg tenkte på da. Ja, det var det. Amatør.